Hei alle sammen, nå jeg i Białowieża-skogen øst i Polen. Det den siste gjenværende naturlige skogen som var slik skogen var før mennesket satt sin fot og gjorde sitt inntog her i Europa. Den på UNESCOs verdensarvliste for viktige naturtyper. Og det ser dessverre ikke ut å stoppe den blå regjeringen som de også har her i Polen, som har begynt å mykne opp regelverket og sørge for at de kutter nå tømmer i denne UNESCO-verdensarvstypen. Det jo ikke ulikt hvordan vi ser at det i Norge, hvor de også bruker klimaargumentet når de skal hogge skog, og ikke ser ut til å ta hensyn til biomangfold i det hele tatt. Når vi nå står overfor et valg, så jeg tenkt litt på hvordan vi skal klare å vinne det. Og det ikke bare gjennom den type negative budskap vi må vinne valget, fordi det å si nei, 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 dere må gjøre sånn og sånn og sånn, og dere gjør feil, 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 det jo noe vi i De Grønne har blitt veldig flinke til i det siste å vise. Men dessverre så tror jeg at det som å preke for menigheten. Det fungerer for oss, men for at vi skal klare å bli et mellomstort parti, få en representant inn på Hedmarksbenken, så vi nødt til å klare å kommunisere ut de positive budskapene, som blant annet handler om at et grønt samfunn et godt samfunn, at vi må fokusere på lykke over bruttonasjonalprodukt, at vi nødt til å vise hva man faktisk får ved å stemme grønt, at vi skal gjøre det enkelt å velge å leve miljøvennlig. Det blir viktig for å vinne velgerne, og det blir viktig for at vi skal kunne ha innflytelse når det grønne skiftet setter i gang for alvor med en grønn benk på Stortinget. Hvis jeg blir valgt som førstekandidat, så kommer jeg til å stå på beinhardt fra 1. april når jeg kommer hjem fra tur til midten av september, da vi forhåpentligvis klarer å dra dette valget her i land. Jeg kommer til å reise rundt i fylket, jeg kommer til å være i fylket, og jeg kommer til å ha førstekandidaturet mitt som en heltidsjobb dersom jeg blir valgt, for jeg har spart opp midler så jeg kan gjøre det i 6 måneder. Jeg kommer til å reise rundt og besøke lokallag, bedrifter, institusjoner. Jeg kommer til å snakke med dere, lytte til dere, og jeg har lyst til å drive De Grønnes beste valgkamp i Hedmark noensinne sammen med dere. Hvis jeg blir valgt inn på Stortinget, da vil jeg være deres statsperson på Stortinget, og jeg kommer til å være deres ansikt utad for grønn politikk som vi kjemper for på Stortinget, slik at velgerne i Hedmark får vite om det. Da det jo en fordel at jeg også bor i fylket. Så jeg ønsker dere alle sammen et godt nominasjonsmøte og et godt valg videre.